Hei, mitt navn Kristina Granados. Og jeg heter Andreas Eilertsen. Jeg jobber sammen med Kristina i Eilertsen og Granados teaterkompani, som leder Moving Matters kreative Europa-prosjekt. Prosjektet Moving Matters et scenekunstprogram rettet mot unge scenekunstnere som jobber i periferien av Europa. De som har vært med i Moving Matters, har jobbet med oss 2 år, og alle våre partnere. Og så vi har laget koproduksjoner og workshops, og de har utviklet sine individuelle prosjekter gjennom disse 2 år i Moving Matters, i hovedsak. Og dere har vært prosjektledere. Hvordan var det? Det gikk fint. Men det var jo også, vi har jo drevet gjort teaterproduksjoner og vært i bransjen i noen årtier. Altså selvfølgelig, det en del ting var velkjent, mens andre ting, det å over en 2-årsperiode lede et prosjekt med medvirkning fra mange nasjoner har vært utfordrende, men utrolig fruktbart og spennende. Vi har lært veldig mye underveis, fordi det var første Kreativt Europa-prosjekt for oss som leder, også som vi hadde ikke vært heller som partner. Så det var veldig skummelt i begynnelsen. Men vi har lært utrolig mye, og det har vært en veldig fin prosess å være med på. Lærerik og inspirerende. Og hvis dere skulle si litt om hva som var det beste og det verste i løpet av dette prosjektet, hva var det? Det beste har vært å møtes fysisk, alle sammen. Og vi har snakket veldig mye om det i vår konsortium, og også med de unge kunstnere. Det var det beste, at vi var sammen og skapte sammen og var sammen fysisk. Og det verste delen var alle disse møter vi måtte ha på Zoom. Føles veldig energikrevende å være på Zoom, veldig mye Zoom-møter. En god verktøy, men det kan være veldig slitsom også. Så vi fant ut at det beste var at vi møtes fysisk. I programmet, i Moving Matters-programmet, som fungerte veldig fint på Zoom som business training med Tony González. Helt utmerket på Zoom. Det var veldig utfordrende og gøy. Ja. Hvis dere tenker tilbake nå på søknadsprosessen, og begynner jo det å bli ganske lenge siden, men hvordan opplevde dere den søknadsprosessen? Det var også krevende og var skummelt i begynnelsen. Som vi har snakket mange ganger, vi hadde et prosjekt som var regionalt, liksom andre strukturer egentlig. Og så plutselig var det liksom, nei, vi skal søke Kreativt Europa, og det var veldig skummelt, fordi det var mange ting som vi ikke kunne. Og det føltes også litt sånn stort. Samtidig lærte vi også underveis, mens vi skrev. Også det skriveprosesset forstår du også masse ting, og det en veldig god trening. Så det også en liksom kunstnerisk prosess, hvis man kan se det positive av det. Fordi det mange som synes at det er vanskelig og bla bla bla, men egentlig det veldig bra verktøy. Du må skrive det du gjør, ikke sant? Så blir du mer vant å gjøre det, og så blir du bedre og bedre. Også det litt krevende av og til fordi det på engelsk. Så Kreativ Europa-søknad, det var krevende å skrive på engelsk. Det var det. Men det er også noe med den måten Kreativ Europa-søknaden er utformet på, at
å dissekere ting som altså dine kunstneriske prosesser og tanker og ideer. Ting som du tidligere har tatt med, gjør mer intuitivt. Men det var for en veldig krevende læreprosess, da, men veldig nyttig. Ja. Hvis dere ser tilbake på prosjektet nå, det noe dere ville gjort annerledes? Vi har hatt møte om det med våre partnere. Vi har evaluert alle aktivitetene. Og selvfølgelig vi ser nå noen aktiviteter som fungerer bedre kanskje i begynnelsen av prosjektet, og ikke på slutten. Ting som vi kunne omrokere kanskje. Og kanskje gjøre noen aktiviteter kortere enn andre, for eksempel. Jeg har tidligere nevnt at det et prosjekt som har modnet hos oss over mange år, før vi hele tatt tenkte på Kreativt Europa. Så føler vi også at prosjektet vårt innehar det meste av de elementene som vi ønsker at det skal ha. Altså det å forbedre det tanken jeg tenker liksom ikke at noe vi skal gjøre radikalt forskjellig, egentlig. Men ja, omrokere ting og justere ting, det vil vi nok gjøre. Hvis dere snur blikket og ser mot EU, og ser mot oss på desken i Kreativt Europa, det noe vi burde gjort annerledes, sånn utifra deres erfaring som søker? Å si at å ha kontakt med altså Kreativt Europa-desken i Norge har vært veldig nyttig. Og har god erfaring med kommunikasjon med kulturrådet generelt. Det synes jeg alltid har vært flinke til å svare på spørsmål og være behjelpelig i prosesser. Så nå har dere jo vært igjennom hele prosessen, ikke sant? Dere har hatt et prosjekt. Det noe som dere tenker burde vært enklere eller vært gjort på en annen måte? Eller fungerer det fint med project officer og søknadspapirer og rapportering og hele pakka? For oss det har fungert bra. Vi har ikke noe å si om det. Vi har god kontakt med vår project officer. Og alt har vært bra. Hver gang vi har hatt spørsmål, har vi fått svar ganske fort. Og ja, portalen også, det fungerer veldig organisk egentlig. Det som noen ganger er krevende jo at det her med deliverables. Fordi at det mye mer omfattende enn det du. Men det må kanskje være sånn også, tenker jeg. Når ting prosjektene utformet sånn at du skal rapportere på absolutt alle dine aktiviteter. Og det er også veldig nyttig, som jeg nevnte tidligere, nyttig for oss som kunstnere og alle medvirkende i prosjektet, fordi at du måtte få gått inn i dine egne prosesser og forklart dem og dissekert dem og se hva inneholder det som vi holder på med. Jeg må si selvfølgelig, nå vi i en annen posisjon, fordi vi nesten ferdig med prosjektet. Men i begynnelse, alle disse deliverables føltes litt sånn skummelt også. Og så lagde vi hadde litt problemer med due dates. På grunn av at vi ikke visste hvor lang tid vi trengte for å levere. Så for vår del, vi måtte skifte due dates for å levere disse rapportene, men det gikk bra. Vi bare forklarte at vi hadde ikke nok tid, og det var obvious. Altså. Det var sånn, ok, du ferdig 19. november, og så skal du levere den 20. Det går ikke, du har ikke tid for å skrive, du har ikke tid for å samle all dokumentasjon. Så det noe som man må tenke, altså hvis du har ikke hatt referanser eller har jobbet med det før, det litt vanskelig å hoppe i. Så du må, nå vet vi det. Nå vet vi, ok, det tar så lang tid, og du trenger faktisk noen uker for å levere når du ferdig med en aktivitet. Så alle aktivitetene dine fanger deg litt også. Så der tøyeligheten og fleksibiliteten i den som skal si noe, det sant. binder litt for mye til tider.
halvveis inn i et prosjekt, så men egentlig så det her fungerer ikke. Så derfor du får også veldig lyst til å gjøre et nytt kreativt Europa-prosjekt. For å måtte rette opp i en del av disse åpenbare tingene. Altså, dette vi burde ha kunnet skifte, men det er ikke så enkelt å forandre strukturen. Vi skulle ønske at du kunne modifisert, tilpasset strukturen underveis. Fordi at den fanger deg også i ting som du ser, det kanskje på papiret funker, men i praksis egentlig ikke fungerer så veldig bra. Men du må ta det med deg helt til du er ferdig, for du får ikke forandre. Så hvis man skal si noe som kanskje burde vært lettere å forandre mindre ting. Jeg snakker ikke om store omveltninger av prosjektet, men ja. Men det er ikke et stort savn at dere ikke får levert regnskap og har revisor og sånt som det er i en del andre prosjekter? Mer er sånn økonomirettet? Nei, vi synes at det her måten å rapportere prosjektene er veldig bra. Ja. Det fungerer veldig fint. Og alle våre partnere, også vi tok den diskusjonen bare forrige uke med dem. Og det kom veldig fine tilbakemeldinger også. At det faktisk det som jeg sa før, at det er en kunstnerisk prosess å skrive også det du har gjort. Og det er en veldig fin verktøy. Også fordi du også lærer å snakke om dette prosjektet. Ikke sant? Så det er veldig bra. Mye bedre enn fakturering. Og sånn. Det er mye mer for meg også it makes sense. Altså, det er mye bedre å gjøre på en måte. Hva skjer nå? Nå er dere i ferd med å wrap up the project og levere siste rapporteringskrav og deliverables. Nå jobber vi faktisk med å skrive en toolkit, en guidelines av Moving Matters, og hva innebærer å være kunstner i periferien av Europa, og erfaring med Moving Matters og de unge kunstnere som har vært med hele veien, og så tenke på den nye runde. Ja, det er det. Jeg håper jo at vi kan få med oss Norge mer på de ideene og planer og langsiktige tankene vi har. For det er som kompani og som har gjort et kreativt Europa-prosjekt. Det er noen hull i støtteordninger til Kulturrådet som vi føler ofte at vi havner litt imellom noen stoler der. Litt på grunn av formen på virksomheten vår, og at vi driver et eget teaterhus, vi gjør internasjonale prosjektutviklinger, og i tillegg er lokalt forankret, gjør produksjoner, så det er sånn veldig bredt spekter som nesten ikke disse mer kompanistøtteordningene greier å favne hele. For at vi rommer både flere kunstretninger og jobber med scenekunstutvikling på flere nivåer. At vi kan få med oss Norge på flere prosjekter. Opplever dere også at dere har blitt endret kunstnerisk og i forhold til det dere jobber med i det daglige gjennom dette prosjektet? Ikke for min del, men mest som bekrefter, faktisk. At dere er på riktig vei? Ja. Ja, det er det. Og det som gjør at vi har lyst til å følge denne linja. Vi prøver å trekke de lange linjene. Vi jobber alltid langsiktig, og dette prosjektet er egentlig det vi gjør. Det er vårt jobb med våre partnere også. Og så det har vært så veldig fin prosess også, på grunn av det at det er våre ideer, men også du ser at det er samme ideer der ute. Og så har vi samlet det, og så laget en konsortium, en team, og som har skaffet Moving Matters og hjulpet til andre
scenekunstnere inn også. Så det er et prosjekt som ser er at det i har- bevegelse. Ja. Vi ser at det har et potensial, og vi har veldig lyst til å videreutvikle. Hvis dere skulle til slutt gi et råd til søkere som sitter nå rundt omkring i Norge og ser på dere, de heldige, de som har lykkes, hva skulle det være for noe? Ikke vær redd. Det er en veldig fin læreprosess. Det kan føles veldig stort, men man lærer underveis, og man blir vant med alle. Altså, du får en slags metode for å gjøre. Fordi det er der. Du må bare lære den metoden for å gjøre det. Ikke sant? Og så kommer det. Tørre å gjøre det, selv om det kommer et nei. For at uansett så vil det være en læreprosess. For det er også på grunn av de tilbakemeldingene du får på søknaden, som ikke er at du ikke kan prioriteres innenfor de økonomiske rammene. Som vi kjenner godt til i Norge, da. Men at du faktisk får en så gjør det. Stol på ideen din, og tør å stå i det. Music, the poetry, the movements, the dance. It really fascinates me how we can put all these art forms together and create something unique, alive in the moment. The moment. You will never see the same thing again. It's just that moment. It's the present, the authentic present for me.